Hei, jeg Ole Solberg, og I dag skal jeg øvelse kjøre med Hapa. Klar, Ole? Instincts going out looking bad like a bad with a night patch. Nå skal vi øvelsekjøre. Vi kan jo starte bilen først. Og så tar vi kløsjen veldig sakte ut. og så tar vi gassen. Ja, det var vi. Hader. Gjør som du pleier, du. Jeg tror det best, jeg. Ja. Det blir spennende. Å få lappen. Vi kjører rundt og herjer overalt. Nei, det må vi ikke gjøre. Så vi skal ta en bakkestart nå snart. Ordentlig start eller vanlig bare kjøre av gårde? Nei, ikke noe motorsport I denne bilen. Og håndbrekk. Nei, nå helt... Forklar for meg hva du skal egentlig gjøre på en bakkestart da. Nå blir jeg sånn usikker, jeg. Ok, første. Ja. Det var veldig bra. Det var nesten bare en tett for oss her. Det var... Du. Ikke noe tull nå. Slapp off. Minix. Ja, forklar rundkjøring da. Du kommer inn, blinker I god tid, og så blinker du mot den veien du skal. Den du. Føler presset. Så her må du... Tørt. Så det gikk jo greit. Ha en bra dag. Se I speilet. Bak, for du må legge den litt til venstre. Så tidlig inn. Det helt feil. Ja, men hør her nå. Ja, nei, det ikke sånn. Og gjør det. Prater du med sjaffelæreren om dette her, så hun kutter og pressen ut og greier. Ja, han kommer og skjønner meg. Nei. Han kommer, ja da, Oliver. Du har helt rett, jeg skjønner deg. Bakkestarten var jo bra. Rundkjøringen var bra. Yes. Den kuttinga inn her. Den helt rett. Nei. Men uansett så gikk det jo veldig bra. Så det var en detaljer. Men det fikser du. Yes. Ja. Good job. Jeg? Jeg har ikke gjort noe. Nei, du var så flink til å lære ut så. Du er så snill. Ja.